Ja, Indre Sogn Kystlag er et lokallag under Forbundet Kysten, og vi skipet laget her i Kaupanger for 16 år siden. Jeg bodde i Holland i noen år, og så var jeg da med i en roklubb. Og da var jo annerledes robåter enn vi har her. Men når jeg kom tilbake til Norge, så hadde jeg veldig lyst til å være på fjorden og ro. Og da var det slik at vi fikk tak i en gammel båt som hadde hørt i slekten vår i Skjerdal i Aurland kommune. Så vi fikk tak i den båten, og så begynte jeg å skulle sy segl til den båten da. Og far min og jeg, vi gikk på et kurs på museum i Kaupanger, og vi sydde segl, og vi fikk sett denne båten i stand. Og da var det noen som liksom oppmuntret meg til å starte et kystlag. Nå etter 16 år så har vi bygd opp nesten sagt 3 nøst, og vi har sikkert 16 forskjellige sognebåter i samlingen. Og så har vi kai og brygge, flytebrygge, og vi har et flott anlegg, vil jeg si, i Kaupanger. Aktivitet, det er det vi vil satse på nå, og vi ønsker oss å få ut via kystleden. Vi har da prøvd oss å få kontakt med Lyster kommune, på grunn av at i Lysterfjorden det er en virkelig fin fjordarm som ikke har vært sånn oppdaget som Nærøyfjorden enda. Det er mange vegløse plasser som folk kan ro til, og vi har båter klar som vi kan sette ut da, hvis vi får folk til å ta seg av utleger da. Og kanskje vi kan få arrangere fine roturer i lag med andre fylker. Altså tenke på Sogn og Fjordane og Hordaland fylker, hvis de skal slås i lag. Så kan vi utveksle erfaringer med å ha roturer. Disse båtene som kystlaget har, hva slags bakgrunn har de? Ja, de er bygget på en gammel tradisjon. Vi har jo de såkalte sognebåtene. Færingene. Den siste båtbyggeren vi hadde, det var Svein Hengisson, som døde i 2000. Hans far, han kom med, de kom fra Leikanger og flyttet hit da i begynnelsen på 1900-tallet og startet båtbyggeverksted her. Men vi tykker at vi har et flott anlegg som nå kan starte opp med aktiviteter, bare vi får tilknyttet folk som har litt kapasitet til å hjelpe oss. Det er det viktigste fremover. Så da kan man rett og slett si at vi kan håpes at vi snakkes på fjorden? Da håper jeg at de fra Bergen også kan komme på besøk til oss og være gode foregangsmenn og kvinner.